Her gis noen generelle tips til mosjonisten. Staking med fraspark er enkelt forklart en kombinasjon av diagonalgang og staking. Det skal ikke sparkes og stakes samtidig. Se video for staking og diagonalgang. I glifasen er det viktig å stå med kroppstyngden over på begge skiene og gli. I avslutningen av glifasen flyttes kroppstyngden over på frasparkfoten. For å få til et godt fraspark er det viktig å stå med full tyngde på den skien det skal sparkes ifra med. Frasparket starter rett før beina passerer hverandre. Trykk ned mot bakken og let etter følelsen der du kjenner at skien biter mot underlaget. Spark godt ut bakover. Som i staking skal kroppen være i fall fremover. Armene skal være helt fremme med knekk i albuen når frasparkfoten er helt bak. Gli på begge skiene gjennom stavtaket. Stavtaket avsluttes der armene er rett ut bak hoften. Pass på å slippe staven. Det er viktig å huske at frasparket starter når armene passerer hoften på vei frem igjen. Ha lav skulder og lav armsving i armene som er på vei frem. Hold blikket høyt og se fremover i løypa.